Så. Da prøver vi på nytt. Hei sånn alle sammen, hjertelig velkommen til trekning av min giveaway. Først og fremst så vil jeg takke alle som har deltatt, og alle views og subscribere som har kommet inn i den perioden jeg har hatt den giveawayen her nå. Det har vært en veldig artig uke, det har vært mye spørsmål fra dere, og veldig mange morsomme opplevelser som jeg har fått lese om. Vi nærmer oss også 6000 views, og det også er jo bare helt fantastisk. Så jeg vil rett og slett bare gi en tommel opp til dere. Dere er prima og topp. Altså, jeg har ikke ord for det engang. Dere er helt fantastiske alle sammen. Men grunnen til at du mest sannsynlig ser på denne videoen her, er fordi du er spent på hvem som vant giveawayen. Det er den personen her. Så ta kontakt med meg, så ordner vi en premie til deg. Da vil jeg takke for meg nå, og så håper jeg at dere har en fantastisk fin dag videre. Ha det bra!